Hei, Unni. Hei, Hei. Kjersti. Nå begynner det å nærme seg konferansen Nå de små igjen. Ja, gud, jeg gleder meg. Ja, det gjør jeg også. Det er en sånn årlig seanse som er virkelig stor. Liksom. Mm. Og vi har jo holdt denne konferansen i mange år nå. Ja. Og i år skal vi være i Kristiansund. Kristiansund. Og der har vi ikke vært før. Nei. Det blir stas å komme dit, altså. Det blir veldig spennende. Ja, fått et flott lokale, og ja, det blir spennende. Og programmet i år også, det er spennende. Ja, det gjelder det veldig mye interessant på programmet. Mm. Det skjer litt, jeg har det litt gang framfor meg her, jeg vet du, så ser det ut som det er veldig mye som er spennende. Ja. Det skal snakkes mye om svangerskap og barseltid, starter med det. Første ja. Dagen er vel via ifra svangerskapet og det første leveåret. Ja, vi snakker om liksom de 1001 viktige første dagene. Og 1001 viktige første dagene, det er jo liksom ifra unnfangelsen det, ja. Til sånn cirka 2-årsalder. Ja, da går det 1000 dager. Ja. Så det derfor at det begrepet er. Ja. Og det er jo kjempeviktig at man, for det som man kanskje tror det, og det at det starter når ungen fødes. Mm. Men så vet vi jo det i dag, at det har jo veldig mye å se hvordan mamma og pappa har det i svangerskapet. Absolutt. Så har mamma tatt vare på helsa sin, mens at hun har gått gravid. Mm. Det vet vi betyr mye for utviklingen til ungen, og hvordan ungen får det. Ja. Så det skal vi snakke litt om på konferansen. Kjempespennende. Ja, det er flere innlegg som handler om det. Ja. Og så skal vi også få høre på hvordan de i Kristiansund, vet du, vi har tatt med oss en kommune, hvordan de jobber med vold i familien. Ja. Og det er noe kanskje det verste som folk synes at de møter på når de jobber med familien, så det er et viktig tema å snakke om. Kjempeviktig det at man, og det skal vi jo snakke altså om på hjemmebesøkene, mm. i helsestasjon, så er det jo et stort problem som vi skal snakke om. Ja. Så da er det jo kjempeviktig at man får del litt rønne med hvert enn de gode erfaringene for hvordan kan man ta opp til et sånt vanskelig tema. Veldig viktig å få både tips og råd og inspirasjon. Til hvordan den kan arbeide med godt, da. Kjempeviktig, og de har jobbet godt med det i mange år i Kristiansund kommune, vet jeg. De har det, ja. Og så skal det være et sånn innlegg om det her internettprogrammet Mamma Mia. Men det er ikke ABBA, det er ikke din Nei, Mamma Mia. Det er ikke det. Nei, det er et internettprogram som er et selvhjelpsprogram for gravide. Ja. Som kan hjelpe dem til hvordan de har det i svangerskapet, så de som trenger litt hjelp, de får litt veiledning og råd om hva kan de gjøre videre. Nettopp. Hvem kan de kontakte, hvem kan de snakke med, ja. Hvis de ikke har det så bra i svangerskapet. Ja. Og her er det jo også forsket på, så det er god grunn til å anbefale å ta i bruk til dette programmet. Det er veldig tilgjengelig. Ja, det blir også spennende å høre på. Ja. Og så vet du, så er det noe som heter for familie for første gang. Ja. Og det er jo et program som går over 2 år, i alle fall, hvor det snakker om at man kommer til veldig tidlig med hjelp i svangerskapet til sårbare familier. Ja. Og møter dem veldig ofte, annenhver vekka, den første tida. Tenk deg det. Ja, det er veldig tett og god oppfølging. Og herre har jo også vist å ha veldig god effekt for de familiene som kanskje før ikke har klart å følge dem tett nok og godt nok til at det skal gå bra med dem. Og det er jo mange som har givet meg på dette programmet, som nå har sagt noe om hva det her har betydd for dem. Mm. Og det her er jo så gode resultater. Det er det. Det blir kjempespennende å høre om oss. Ja, så da tenker vi at dette her er viktig å fortelle om ut til folk som jobber ute i tjenestene, ikke sant? Sånn at man vet om og tenker på om man tar i bruk det etter hvert. Ikke sant? Og det er jo en modell som kan brukes i hele landet. Det er klart at det er veldig ressurskrevende, men samtidig, hvis man tenker på den effekten det kan ha ved å komme til så tidlig, i stedet for de pengene man er nødt til å putte inn videre opp igjennom en, si frem til konfirmasjonsalder, og kanskje enda lenger. Ja, det er sånn vi tenker i forhold til å inn tidlig, da. Tidlig innsats for å forebygge videre vansker senere. Ja, det er jo det vi er i dag. Men 1001 dager, det er også navnet på en brukerorganisasjon. Og vi får en som kommer fra Landsforeningen 1001 viktige dager, som skal fortelle fra hvordan det er å være mamma og strev psykisk i svangerskapet og barseltid. Og det er det jo så bra at det er åpenhet rundt, fordi at alle sammen tror jo det at det forventes at det her skal være livets store lykke. Ja, og så er det tabu da, når ikke det føles sånn bestandig, når ikke følelsene henger med, og det kan være skikkelig
skikkelig vanskelig. Det kan dra skikkelig vanskelig, og du vet jo det at det kan jo ta lang tid for mange, før at de kjenner på de gode følelsene for ungen sin. Så det utrolig viktig å få med det her brukersiden på det. Men så skal vi ha fokus på litt senere i livet også, skal du si. Altså småbarnslivet. Like viktig. Ja, det er jo det. Og da er det som er fortsettelse. Det er det. Og da skal vi den på andre dagen, da, så skal vi ha fokus en del på barnehage. Det er flere innlegg fra noen forskningsprosjekt i barnehager. De forsker mye i barnehagene de senere årene. Det har det. Så det blir jo også interessant å kunne ta i bruk resultatene, den forskningen som, resultatene på den forskningen som er kommet frem, så for å se hva man kan gjøre for at ungene skal få det best mulig i barnehagene. Ja, og når vi forsker på barnehager i Norge, så er det jo lettere å liksom tenke at dette gjelder jo også oss. Ikke sant. Ikke sant? For da er det samme omgivelser, samme... Samme kultur, i samme måte å gjøre det på, i stedet for at man bruker alt det som er gjort i andre land, så får det norske studier, det er jo kjempeviktig. Ja. Så det ene studien, den er jo liten og ny, som en sånn folkehelseprosjekt som RKBU har med Trondheim kommune, der man ser på oppstart i barnehage for ettåringene. Ja. Og det er jo et kjempeviktig tema som veldig mange barnehager er opptatt av. Så det er et veldig spennende prosjekt. Få til en god start for ungen, selvfølgelig. Men får du en god start for ungen, så er det jo en god start for mamma og pappa. Ja, absolutt. Som skal levere ifra seg den her ungen, som kanskje det hele det første året har vært bare i lag med mamma og pappa i mange tilfeller. Nettopp. Og at det er gode personer som kan ta godt vare på ungene. Det betyr mye for både ungen og for foreldrene. Absolutt. Ja. Og noe av tanken i studien der, det er også å høre med at og trygge foreldren gjør også at barn blir trygge. Da. Litt sånn. Og så skal de fortelle om Trygg for tre, som er en, også en studie som RKBU samarbeider med RU om. Ja. Som også er en sånn stor studie om kvalitet i barnehagen. Her med folk som jobber i barnehagen, ja, kommer høre på. Altså. Det tenker jeg også. Det er så mye interessant. Hva er det mye da? Ja, det er barn i Midt-Norge, også en sånn barnehagestudie, vet du, som RKBU har hatt der. Man har undersøkt psykisk helse hos barn i barnehagen, både i Steinkjær og Bovilda og Klæbø. Så resultatene derfor begynner jo å komme noe som vi skal fortelle litt mer om da. Og så er det også presentasjon til det barneblikk, som er fra familietimen i Molde. Ja, det er en sånn lavterskeltilbud som de skal fortelle om, som jeg tror kan være veldig inspirerende og interessant for veldig mange. Litt sønt. Noe annet ting som vi, et annet innlegg som skal være den dagen, det er jo at Silja Berg-Kårstad herfra, fra RKBU, skal snakke om å arbeide med somatisk syke barn. Og det, tenker jeg, også er et tema som interesserer veldig mange. Men du, og det har vi snakket om to ganger før, og det har fått så bra respons, og vi har fått så gode kritikker. Ja. Så det er jo verdt bare å komme på konferansen for å så høre det, jeg tenker. Absolutt. Veldig interessant og flott innlegg dere der. Det er det. Ja. Så derfor gjenbruker vi det. Ja, det skal gjenbrukes, det er helt sikkert. Ja. Korus, de skal også ha. De driver opplæring i en del sånn program som er relevant for kommuner, da. Ja. Som handler om å både ha kunnskap om å fange opp tidlig, litt sant, i forhold til når foreldrene strever med psykisk helse, rus og vold. Tidlig inn programmet, og så skal de også fortelle om BTI, som er bedre tverrfaglig innsats, som er en måte å organisere seg på for å samarbeide godt når man er bekymret for unger. Og det er jo kjempeviktig at man har et tverrfaglig samarbeid, at det er flere som har det samme blikket, men med forskjellige fagøver. Og da har det helt veldig bra. Så hvem er det vi skal si må komme på denne konferansen? Ja, hvem skal komme? Jeg vil si at alle sammen som jobber med de minste unga, dem som er i helsestasjon, jordmødre, helsesykepleiere, psykologer, dem som jobber i barnehagen, eller i det hele tatt, dem som møter familien de første tida, første årene, det er jo dem vi ønsker også, som er målgruppa for det her. Og så, siden vi arrangerer det i Kristiansyn, så tenker vi at det her skal kanskje være lettest tilgjengelig for dem som er i Møre og Romsdal. Men selvfølgelig så er det anledning for åpent for hele Midtregionen. Åpent for Midtregionen, sånn som både Trondhjemmere og det som tidligere het for Nordtrøndere. Ja. Alle har lov å komme. Alle har lov å komme. Hva skal jeg melde seg på her da? Det ligger lenke, og det er informasjon om det her under videoen. Når vi legger ut den. Så det skal gå an til å gå inn der og melde seg på. Og så kan jeg nå melde seg på gjennom
rkbu.norge sine sider og RBU Øst og Sør sine sider. Ja. Så, velkommen til konferanse. Herre blir kjempespennende. Velkommen, vi gleder oss.